prøve å flytte seg gjennom. Oi, der setter vi den faktisk. Der gjør vi faen meg gjennom. Yes! Fikk du jubling en gang? Ja, må smil, Rød. Skytt! Ja! Vi kjører fem. Ja da! El Stokko! Jaha. Åh! Nei, det er gode! Goal! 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 Er dommeren har dømt nå? Han vinket og fått noe inn. Ja, det er goal, ja, det er goal. Lang tid jeg så etter. Du gjorde det. 100 meter unna, men jeg så det. Men hva... En hvis jeg står da, og strammer ræva. Det er fortsatt på tape. Nei! Ingen kommentar til den. Får ikke bare klemme da. Og... Oi! Goal! Lundi pants! Fortsatt på tape. 85 minutter. Skjønner jeg, ja. Hei, nå må du finne. Er det en backhand, Rima? Nei, finn på å skyte etter. Ikke tenk på den. Ja! Ja, greit da, skyte den. Hørte du John Milt? Hvem? Gjeste. Skåring med nummer 11, Gjeste, Kva, Osa, Fulton.